begynner vi, vi har en egen fluffer som tråkker og gjør jobben ordentlig. Hvis jeg er stille, hvis jeg er litt stille halvveis, så sier jeg på lengre turer så pleier jeg alltid å si til folka jeg på tur med at når vi stanser opp, første vi gjør jeg tar en liten matbit så vi får opp blodsukkeret. Og så tar vi på dunjakka. Så vi samler på den varmen som vi har, har i kroppen, og så begynner vi å sette leir. Det vil si at da har du egentlig alt du trenger. Du har litt mat, du har litt varme, og så kan du på en måte kose deg mye mer med teltoppsettet. Ja, det var akkurat det jeg mente.